att jag träffar nederst skruv. Vi kör samma räcka som förra. Eller gör du inte det? Aha, en örn. Ok, nå er trenerrunde, Rabona. Noe som Jonas er ganske dårlig på. Ok, da går jeg for høyre kryss. Men jeg er dårlig på Rabona. Crossbar challenge. Great. Yeah. Is that it? Yes, that's right. Start from the one.
Nei, shut up, da. Shut up, jeg skjøter jo høyt opp. Ja, men jeg mener shut up, altså hold det her. To poeng. Jo, den der fortjener litt... Bakken. Bakken. Jeg kommer til å bli kortet. Ja da! Ja, nå står den putt da. Jeg leder ned et poeng. Jeg bare fortsetter. Nei, jeg går til å vinne. Husker du jeg tok tre på da? Ja, den gir jeg ikke til å vinne. Jeg så det med en gang, jeg så det litt for sånn. Du, det er sånn her, det er for tverra, vet du. Nei. Det var med til. Kroppen er ikke bra. Ok. Herlig, det er for høy. Det er for høy. Det er tuppet, jeg så det her. Yes, to-to. Fire, da hadde jeg grått i. Nei! Jamma, jamma, jamma.